Allerede på 700-tallet så begynte flere og flere i Norge å reise på viking. Det betyr at de seilte til andre deler av verden for å skaffe seg rikdommer de kunne ta med seg tilbake til gården sin. Og når det kom til 800-tallet så var det allerede mange på Vestlandet som ble kristne og lot seg døpe da de hørte om Hvite Krist. Men de aller fleste i Norge fortsatte å tro på gudene i Åsgård, altså tilhørte norrøn mytologi. Olav Haraldsson vokste opp på en storgård på Ringerike, og når han var 12 år gammel så dro han for første gang i viking. Han reiste rundt omkring i hele Europa i mange år, og han besøkte England og Frankrike og andre land. Og overalt så møtte han kristendommen. Når han kom hjem, så ville han bli en kristen konge sånn som de han hadde møtt, og han ga folket penger for at de skulle like han. Men han tok også med seg prester som fortalte om Jesus og budskapet i Bibelen, og det var det mange som ikke likte. Hvis det var noen som ikke støttet Olav frivillig, så brukte han makt, og sånn ble han konge i landet. Men det var mange som ikke likte at kong Olav skulle bestemme, og de gikk hjem sammen og kjempet mot han, og Olav måtte flykte til Russland. Men han hadde gitt opp håpet om å bli konge i Norge, og han kom tilbake igjen med en hær og for å ta makten igjen. Men motstanderne til kong Olav visste at han kom, og de samlet en stor hær for å stanse han. Og denne hæren møtte Olavs hær på Stiklestad i Trøndelag, og i slaget som fulgte ble Olav drept. Et år etter Olav var død, så var det mye rykter som fortalte om mennesker som hadde blitt friske med å være i nærheten av der han var begravd. Og biskopen bestemte at Olav ble en helgen, og han ble gravd opp og åpnet. Og legenden forteller at Olavs kropp var ikke råtnet, og han var rød i kinnet som han akkurat hadde stått opp, og negler og hår hadde vokst. Og da ble Olav lagt i en ny vakker kiste og begravd i en kirke i Trondheim. På den tiden het byen Nidaros og var hovedstaden i Norge. Etter hvert som mer og mer folk begynte å høre på fortellingen om Olav, så var det flere som ble kristne og lot seg døpe. Og Olavs død hadde gjort kristendommen populær i Norge. Derfor sier vi at Norge ble kristent i 1030, året da Olav døde.